her skal vi nå grøtte og dæren før kveld. Oi, her kommer gjengen ned på oss, og se den sjøen. Den går skikkelig hvit ut på. Her er den. Han kom fort og for fort, sa buret. Ikke den verste morreutsikten man kan ha. Dagens odør er Calvin Klein. Mygga. Mygga. By Calvin Klein. Hvor er vi nå, Morten? Vi er på Rundhåen. Og her vakte. Her skal vi få middag. Her skal vi få middag. Her og nedover grøtta. Dette blir bra. Nå blir det bare kosepadling over. Litt stryk forbi... Grøtadalsæter, altså, er det en topp. Det har vært svett. Ja. Måste kaste skjorta til og med.
grøt også. Det ligger stille som en flod der i dag. Her er det vakkert, altså. Helt mulig. Storunnhåen, tre fisk. Vi leverte to tilbake. Jeg fikk en, leverte den rett tilbake. Fikk en som er spisfisk. Ja. Det er bra. Skal vi kose oss nedover elva? Her går hun bare som en flod. Sakte men sikkert gjennom landskapet. Her er det helt nydelig, altså. Ja, her så jeg hauet i en bæver sist det var. Akkurat her. Stod han at den stenen der borte. Opp. Plaska når han for ned og forbi. Her er det fisk. Det piler masse fisk under deg nå. Smooth exit, as they say. Thank you.
Rett i feisen. Sånn går noen dager. Sånn går noen dager. Fin sti, men ikke akkurat så lett gått. Kupert. Ulent. Mykje mygg og klegg. Opp og ned. Hei. Det er på stor fisk kjønnene. Her skal vi være et par dager. Storunhåen. Du padlet helt over. Å jævla, dette er motorvind her. Hopp en snur der, vi skal hjem igjen. Da er vi inne på Møllerbu. Her ser man hva det ser ut her. Her er Møllerbu. Hallo. Se her. Velkommen inn. Slå dem ned. Regnet igjen. Passer bra det. Ja.
Jeg skal her. Klar? Skal du være først, så skal jeg finne deg. Det greit, da. Snurre! Sånn, da var vi forbi stryket mellom Littelrundhåen og Kløfthåen. Så har vi Kløfthåbua rett ned på der. Det var en sånn statsskogkoie som man kan bruke helt fritt. Jeg har ikke padlet ned her, men jeg har gått opp. Nice! Litt for tøffe stryker. Vi går en langs en sti. Så kommer vi ned på Storbunnhåen om 300 meter. Her er vi Storbunnhåen. Vi har kommet oss ned den siste bratte bakken. Skal vi kjøre sånn, da skal vi paddle videre. Her er det bratt. Nei, det går. Her da, her tror jeg vi må ut og se. Det brusende godt i hvert fall. Se på treene at her skal vi ned et stykke, så det kan hende at det blir drøyt da. Og padde.
tror vi står over den, Geir. I barn er den her. Det har noe fint uten sekk og uten det treet som ligger tvers over. Nei, vi fant ut. Det var like rett å bære, bære. Det var bare knappe 200 meter, tenker jeg. Øvre Roasten. Nå skal vi finne Roasbu da. Vi padler videre over først Øvre Roasten, over til Nedre Roasten. Det er to ganske lange vatten. Jeg har heldigvis vin som passer i ryggen, så det blir litt lett der. Det går an å campe her også. Det er noen stor fest som må gå i det vattnet her. Mevin my ass! Det var jo motvind på tvers. Der har vi røa ned til Roasten. Padlet over Roasten. På øvre del. Den blåst godt ut der. Så deilig der, altså. Ja, det var han gikk hvit ut på.